på fin tjeneste. Mm. Veldig fin. Og fine blomster. Ja, hun Margarete, hun flink. Jeg litt overrasket over at du ikke valgte liljer. Hva? Liljer? Det var jo mammas favorittblomst, ikke sant? Det går an. Jeg sier jo bare at du... Du sier bare at jeg ikke kan planlegge en begravelse. At du kunne ha gjort det bedre. Nei, selvfølgelig ikke. Det er bare det at du... Du ville bare minne meg på at du var mammas yndling. Og at du kjente henne så mye bedre enn meg. Nei, Kari. Jeg bare... Hun var jo min mamma også. Og jeg vet at dere hadde et bedre forhold. Og mye mer til felles. Men hvor var du når hun trengte deg? Akkurat. En halv verden unna, mens jeg var her og tok vare på henne. Jeg måtte se på, mens hun rett og slett forsvant. På slutten kjente meg ikke igjen en gang. Visste du det? Kari, jeg beklager. Jeg... Jeg bare savner henne. Så utrolig mye. Jeg også.